Hei, hei! I denne oppgaven skal jeg korrigere et klagebrev som ble skrevet av en tidligere student jeg hadde. Klagebrev er jo en oppgave som kan, eller som vil komme på norskprøven. Og der er det veldig viktig å være veldig presis og ikke snakke om alle mulige ting. Men du må svare på oppgaven. Så er det viktig at du må se hvor mange ord man bør skrive. Det kan være minimum antall ord, eller det kan være at du må skrive mellom for eksempel 80 til 100 ord. Det er litt forskjellig, men du må lese oppgaven veldig nøye og svare på oppgaven. Det er veldig viktig. Oppgaven er som følger. Skriv et klagebrev eller e-post til styret i borettslaget. Skriv minimum 80 ord. Det betyr minimum 80 ord. Det betyr da altså at man skal ikke skrive mindre enn 80 ord. Det må være 80 ord der. Ja, da fortsetter jeg. Og styret i borettslaget har bestemt at det skal bygges lekeplass til barna der dere nå har parkeringsplass. Så altså problemet da er egentlig dette. Det skal bygges lekeplass til barna der dere nå har parkeringsplass. Det er det som man da skal klage på, for det er det som er saken. I borettslaget bor det få barn. Det er jo da ikke saken, men det er et argument, ikke sant, som man kan komme med etterpå. Og det er vanskelig med parkering utenfor boligblokkene. Dette er et annet argument. Ikke sant? Så når du ser på oppgaven, så må du se på hva som er saken. Saken er jo her. Det skal bygges lekeplass til barna der det nå er parkeringsplass. Deretter ser du på hva som er argumentene, eller hva som er det som kan da bli vanskelig når det gjelder saken. Det er få barn, så kanskje man da ikke trenger lekeplass, eller bytte lekeplass med parkeringsplass. Og det er vanskelig med parkering utenfor boligblokkene. Skriv et brev til styret der du klager på den bestemmelsen som har blitt gjort. Det betyr at de har allerede bestemt, men du ønsker å klage på det. Du kan begynne brevet med «Til styret i Brannfjell borettslag». Okay. Så studenten starter med «Til styret i Brannfjell borettslag». Det er starten. Fordi det er det det står i oppgaven at man skal gjøre. Mitt navn er Tom Brown, og jeg bor på boligblokkene. Jeg bor i en av boligblokkene, for det virker som det er to eller flere. Boligblokkene. Når dere ønsker å bygge en lekeplass til barna, nær der dere ønsker å bygge en lekeplass til barna. Så jeg bor i en av boligblokkene. Nær der. Nær det stedet dere ønsker å bygge en lekeplass til barna. Jeg kan ikke si der dere ønsker å bygge en lekeplass til barna, fordi de ønsker ikke å bygge en lekeplass på boligblokkene. Ikke sant? Det er nær. Ved siden av, kanskje. Som dere vet, etter dette her, kan jeg ha et komma. Som dere vet, denne nye lekeplass skal være bygget, hvor nå har parkeringsplass. Skal denne nye lekeplassen bli bygget. Den skal bli bygget. Være og bli, det er ikke alltid så lett. Så hvis du er usikker på forskjellen mellom være og bli, da anbefaler jeg at du ser en video som jeg har laget om nettopp de to verbene. Da kan du bare søke på karense, være eller bli. Da kommer videoen opp her på YouTube. Som dere vet, skal denne nye lekeplassen bli bygget, hvor nå har parkeringsplass. Der vi
nå har parkeringsplass, eller der det nå er parkeringsplass. Grunnen til at jeg bruker der, det er fordi vi peker på noe spesielt. Så vi sier der, eksakt der vi nå har parkeringsplass. Og det skal forårsake masse problemer for folk som lever der. Mange problemer. Mange problemer. Vi teller problemene. 1, 2, 3. Jeg håper det ikke blir så mange. Folk som lever her, folk som bor her, vil jeg bruke. Vi bor i blokka, ikke sant? Vi bor i området. Og jeg lever. Jeg er ikke død. Ja. Vi kan også bruke lever, men jeg tenker at nå snakker vi om bolig og boforhold, og da er det greit å bruke bor. Vi trenger steden. Vi trenger stedet. Et sted. Jeg tenker at det er veldig greit å skrive i presensform når du skriver et klagebrev, fordi du klager på en sak som er nå, ikke sant? Og da er det naturlig å bruke presensform på alle verb. Vi trenger stedet for å parkere biler vår. Vi trenger stedet til å parkere bilene våre. Så til bruker jeg her, fordi det er en plass til bilene. Vær så god, bil. Her kan du stå. Det er ikke plass for bilene, det er plass til bilene. Vi trenger stedet til å parkere bilene våre. Her vil jeg ha en komma, fordi dette er en helsetning. Vi kan sette punktum, eller vi kan fortsette. Vi har puttet inn og, som er en konjunksjon. Og det blir vanskelig hvis har ikke vi plass for bilene. Hvis vi ikke har plass. Hvis vi ikke har plass til bilene. Mange som sier for, plass for noe. Nei, plass til bilene. Det er neste 100 familier. Det er nesten. Neste, det betyr, ok, hvem er neste? Hvilken tekst blir neste som jeg skal korrigere? Nesten, det er 90%, ikke 100%. Det er nesten 100 familier. Det betyr at det kanskje er 95 familier. Ja. Som bor på det området. På dette området. Fordi vi snakker om, man snakker om området der han selv bor. Så det betyr at han inkluderer stedet der han bor, der han selv sitter. Så området er nært hans kropp. Da bruker vi dette. Det bruker vi for noe vi peker på der borte. Det er mange, nesten 100 familier som bor på dette området. Ja, vi bor på et område og kan også bo i et område. Og dette parkeringsplass og denne parkeringsplassen er den eneste trygge sted. Er det eneste trygge stedet, det heter et sted, når vi kan parkere våre biler. Eneste trygge stedet der vi kan parkere våre biler. Der igjen, vi peker noe sånn veldig spesifikt. Det ikke bor mange barn i vårt område. Det bor ikke mange barn i vårt område. Ikke bestemt form når vi putter eiendomspronomen. Foran substantiv, ikke sant? Og derfor vi trenger, og derfor trenger vi. Ikke sant? Da blir det verbet som nummer to. Derfor trenger vi parkeringsplass mer enn en lekeplass. Her kan jeg droppe en parkeringsplass. Jeg trenger ikke si, så derfor trenger vi en parkeringsplass.
Fordi logisk sett så er det bare én parkeringsplass, og det er det jeg snakker om her. Jeg snakker om én parkeringsplass. Mer enn én lekeplass. Da spesifiserer jeg, fordi kanskje det kunne være to lekeplasser, ikke sant? Hvis det er et område litt her, litt der, litt der. Enn én lekeplass, jeg synes. Synes jeg. Det er mange som har spurt meg hvorfor dropper vi noen ganger artikkel? Hvorfor kan vi si 'og derfor trenger vi lekeplass', eller 'derfor trenger vi parkeringsplass mer enn en lekeplass'? Fordi vi snakker generelt om at vi trenger parkeringsplass. Ikke én, men generelt. For øvrig så har man gjerne én parkeringsplass når man har et borettslag. Så er det vanlig at man har kanskje én stor parkeringsplass. Så logisk sett så forstår vi at det må være én. Derfor trenger vi ikke å bruke artikkel 1. Men når det gjelder lekeplass, så kan det være to. Ikke sant? Det kan i teorien være to eller tre rundt på området, og derfor spesifiserer jeg. Jeg vet ikke hvis dere forstår hva jeg mener. Jeg vet ikke om dere forstår hva jeg mener. Noen lurer på er det forskjell mellom om og hvis. Ja, lite grann. Når vi skal si det der at vi ikke vet noe, da bruker vi alltid om. Jeg vet ikke om. Det er det vi sier. Vi sier ikke 'jeg vet ikke hvis'. Ok, som en negativ. Jeg vet ikke. Jeg vet ikke om. Dere forstår hva jeg mener. Nei. Jeg vet ikke om dere forstår hva mener jeg eller nei. Hva jeg mener eller nei. Denne her er veldig klassisk, spesielt for folk i Øst-Europa. Bruker dette her veldig ofte. Jeg vet ikke om du er enig med meg eller nei. Jeg vet ikke om jeg skal lage kaffe nå eller nei. Det er feil. Eller ikke, må du si her. Jeg vet ikke om dere forstår hva jeg mener eller ikke. Okay, så hvis du kommer fra Polen eller Russland eller ja, østeuropeiske land, sier veldig ofte eller nei. Det er feil. Men her jeg forklarer hva tenker jeg. Men her forklarer jeg hva jeg tenker. Jeg er enig med dere også. For jeg synes vi trenger en lekeplass til barna. Kanskje litt komma her. Og det skal bli en fordel for byen. Det skal bli. Det blir. Det er ikke en plan, ikke sant? Det er noe som vi vet at det blir en fordel for byen. Men jeg synes at dere skal prøve å søke hvor er beste sted for å bygge denne lekeplass. Synes dere at dere skal prøve å undersøke? Undersøke, da sjekker man. Hvor det beste stedet for å bygge denne lekeplassen er. Uten å skade brannfjellsfolk. Okay. Jeg synes at dere skal prøve å undersøke hvor det beste stedet for å bygge denne lekeplassen er. Uten å skade brannfjellsfolk. Dette er kompleks setningsstruktur. Jeg, subjekt, verb, synes. Hva synes jeg? At dere skal prøve å undersøke hvor det beste stedet for å bygge denne lekeplassen er. Uten å skade brannfjellsfolk. Brannfjellsfolk høres litt rart ut. Å skade, man skader jo ikke. Så uten å For eksempel uten at vi mister våre
Parkeringsmuligheter. Ja, dette ble en lang video. Jeg synes kanskje teksten er litt for lang. Studenten kunne kuttet litt i teksten og allikevel fått klagen frem. Så pass på at det ikke blir for kort og ikke blir for langt. Det skal være liksom akkurat komme til poenget av det du ønsker å si. Allikevel synes jeg at denne klagen holder til B1, fordi det er ikke en enkel tekst å skrive. Men det vil jeg si det er en B1A, fordi du vet vi har A, B og C innenfor alle kategoriene også. Så du kan være A1C, ikke sant? Da er du nesten A2. Eller du kan være A1A, da er du nesten helt nybegynner. Da kan du nesten ingenting. Så dette er vel en B1A-tekst. Men på eksamen så kommer det ikke frem noe A, B eller C. Da er det bare A1, A2, B1, B2. Så B1A gir jeg denne karakteren til denne oppgaven. Da håper jeg at dere har lært litt i dette klagebrevet, og at dere kanskje kan prøve å skrive et klagebrev selv. Lykke til med det, og ha det bra!